Hei og god morgen dere. Jeg måtte ha på meg solbriller, for her kom den nydelige sola. Fantastisk. Nå skal jeg vise dere den nye skjorta som kom inn fra Gomaie, med disse her fine detaljene. Jeg har på meg størrelse 44 i skjorta. Se her på detaljene. Med her, med en sånn fin knapp. Bake, det er jo sånn den her. Og så har jeg på meg Renira Long fra Cambio. Den er veldig lita i størrelsen, sånn at dere vet det. Jeg måtte faktisk opp i 46. Liker ikke å gå opp, altså, det må jeg si. Men for at den skulle... Jeg fikk på meg 44, men for at jeg skulle føle at den satt litt bedre her oppe, som er mitt problemområde. Jeg vil liksom få dette her ned i buksa. Så sånn er den. Sånn er skjorta. Og dere ser at jeg er god i størrelsen til meg. Kunne hatt 42. Man kan jo også, det prøvde jeg i går, man kan også ta ene del ned i jeans og sånt. Det også synes jeg var veldig tøft da. Jeg ønsker deg en veldig fin dag. Ha det!